2012 kommer det på DVD en historie om en prinsesse som drømmer om å bli popstjerne. Prinsesser vil ha det gøy. Vi prinsesser, vi vil ha det gøy. Og en popstjerne som drømmer om å bli prinsesse. For jeg skal opp, jeg skal opp. Helt opp til topp, helt opp til topp. Sånn er jeg laget, jeg kjenner draget. De to møtes og bytter på magisk vis plasser og blir bestevenner for livet. I en helt ny filmmusikal, Barbie, prinsessen og popstjernen. Barbie, prinsessen og popstjernen kommer på DVD i 2012.